God dag, YouTube. Ny dag, nye muligheter. Nå tenkte jeg skulle endelig ta og få montert denne teltar igjen på 250 min. Det på tide, for det, hvis dere ser her nå, så ser dere at både blinklyset er knekt, og baklyset er knekt, og ja, det funker ikke, rett og slett. Så det er like greit å bare oppgradere til teltar igjen, så blir jeg kvitt denne stygge driten der. Trenger jo litt verktøy for å utføre denne jobben her. Trenger blant annet skralle med størrelse 10 og 12. Så trenger du noen fastnøkler. Og så kan det være greit å ha en avbiter. En avmantlingstang. Eventuelt så kan du bruke den. Du trenger også noen sånne her koblinger da. Sånn at du får koblet sammen ledningene. Og da kan du også bruke den tangen her til å avmantle med. Det er liker best å bruke den som jeg viste dere nettopp. Og så krympestrømper. Det kan være greit å ha. Og da må du ha en varmluftspistol. Eventuelt ja, noe annet du kan klare å varme skikkelig opp med. Og så kan det være greit med noe Umbraco-sett. Sånn at du får løsnet det du skal løsne på sykkelen. Så da er det bare til å sette i gang. Ja, det første vi må begynne med nå, det er jo å ta av denne bagasjeplaten, og så er det å få av dekselene bakpå her. Gaffateipen som holder på plass alt sammen her nå. Ja, det første vi må begynne med, det er å ta av den, løsne denne her. Det er bare en enkel skrue som sitter her. Så da kommer vi til den klysen med kontakter som ligger inne i denne her. Jeg prøver ikke å legge den vekk, bare skru den lett til igjen, sånn var jeg fått løsnet den. Da vet jeg hvor jeg har den. Da er det bare å skyve denne hetten lenger bakover, sånn. Så kommer alle kontaktene frem her. Da er det egentlig bare å koble fra disse kontaktene. Det er ganske enkelt. Du vipper bare opp den lille fliken der, og så drar du ut her. Vanskelig å vise dere samtidig som gjør det, så dere får nøye dere med de andre kameraene. Så, da er den løs. Så skal vi ta av selve baklyset. Når vi skal ta av det, så er det bare snakk om disse fire voltene her vi kan avløsne. Disse her, de skal bare fortsatt sitte på. Da. Sånn. Da. Og den stygge er vel av. Så du får noe litt penere enn noe. Så poppet jeg bare ut av det skiltet der, for jeg tenkte jeg skulle se om jeg kan få brukt den platen her igjen da. Den som holder skiltet. Og det følger ikke med på den teltar igjen da. Det holdes da bare med to skruer, så det er bare et skru igjen, og så skrur du det ut. Eller tre skruer er det faktisk. Tenkte jeg, vi må nesten ta og veie hva denne gamle veien kom fra den nye, se hvor mye kilo vi sparer på dette her også. Ja, den gamle veien har totalt 1560 gram. Det er jo uten den skiltplaten som ligger der, for den på skiltet, for det skal vi ha med på den nye. Sånn. Ja, den nye veier da totalt 568 gram, så jeg sparer ca. 1 kilo på dette. Nei, det følger jo med en del sånne kontakter på denne her.
gamle, eller det følger med, det sitter en del kontakter på den. De tenkte jeg skulle bruke opp igjen. Det går an å kjøpe seg et sånt sett som følger med, men jeg kommer ikke til å montere denne her igjen, tenker jeg. Og hvis jeg må det, så kan jeg bare lodde de på igjen, eller koble de på igjen på denne her igjen. Jeg tenker jeg bruker de her. Og da er det bare å tenke hva som blinklys hører til høyre, hva som hører til venstre, for det er fargekodet. Og så bare følger du det samme på når du kobler det til sykkel. Så det er ikke så hokus pokus, egentlig. Vi begynner egentlig bare med å fjerne teipen som er på dette her gamle. Sånn. Når du har fått av all teipen som er på de gamle, så er det sånn at du trenger ikke å klippe alle. Det er to sånne svarte kontakter. Skal vi se om du klarer å fokusere her. Det er to sånne svarte kontakter. Den ene går til baklyset, den andre går til skiltlyset. Du trenger bare å ta den til baklyset og bruke den opp igjen, for den som er til skiltlyset, den er integrert i den andre. Det er ikke to separate, så vi skal ikke bruke den lenger. Nå ser vi det før vi begynner da, at blå og grønn, det hører til høyre blinklys, og oransje og grønn, det hører til venstre blinklys. Så det er bare å huske det når du skal koble på her borte på sykkelen. Og når jeg nå skal klippe av disse her, så klipper jeg det sånn at jeg har litt å jobbe med, både på den gamle og på den nye, sånn at jeg kan sette det sammen igjen. Da. Og det til høyre blinklys, så legger jeg de ned på høyre siden. Til venstre, så legger jeg de ned til venstre. Så det er tre kabler på det lyset da. Sånn. Ja, det jeg nesten gjør nå, det er å knippe på sånne koblinger da. Først så avmantler vi. Det er ikke veldig godt å bruke en sånn som dette her. Jeg synes de er veldig greie å bruke. For da kan du bare stille avstanden og så får du perfekt avmantling med en gang. Og så tvinner vi det bare sammen. Så putter jeg den her inn i. Så putter jeg så langt inn i at jeg ser at den kommer ut igjen der. Da. Så bruker jeg en sånn tang som dette her til å knype fast med. Da er det det røde symbolet for disse røde her. Og så bare kniper jeg til. Klart at jeg kunne brukt en litt mer permanent løsning med å lodde det og sånt, men jeg synes det er greit å bruke sånne her og bare koble, for da har jeg mulighet til å ta det av og på sånn som det passer meg. Og så bruker jeg en krympestrømpe over dette her, sånn at kabel som følger med på denne her teltøyen, den er jæklig lang. Så jeg klipper den ned til cirka halve, for at ellers blir det så mye kabel å gjemme vekk baki der. Det er ikke så mye plass oppi der, så jeg halverer den, for det er mer enn nok. Og så er det samme prosedyren på denne her. Sånn. Da er det da selvfølgelig den motsatte enden av koblingen, kan du si. Sånn at de går an å koble sammen. Så nå hiver jeg på krympestrømper på blinklysene, sånn at ikke de ikke fucker til noe. Nå bruker jeg en sånn varmepistol til det.
Då är blinklysene på och det skall i teorin funka nu. Då har jag funnit ut att det ska kopplas med på DRC:en, så ska det vara den gula ledningen ska in på den svarta. Den röda ska in på den som är grön och gul. Men den som är svart, den ska in på den gröna. Så nu har jag kopplat de samman, så då är det bara att krympa dessa krympestamporna. Dobbeltsjekke at alt funker en gang til, før vi fortsetter. Der har jeg lys i baklyset, og skiltlyset lyser, og bremslyset lyser opp når jeg bremser. Så det er bare å få plassert alt sammen noenlunde vett ut. Skal vi på den klemmen, og så er det egentlig bare å få plassert disse kablene litt sånn. Jeg lurer på om jeg skal ta noen strips rundt dem. Det tror jeg jeg gjør. Fester ikke stripsene sånn veldig fast, da. Det er bare for å holde kablene litt samlet. Sånn, tre strips der. Så skal vi montere på igjen. Så var det de minste bak. Skruer bare til litt sånn for hånd da. Det er det største helt bakast. Før jeg skruer alt sammen til, nå er det bare løst skrudd til her. Så tar vi dette dekselet her oppunder her. Det blir tettere her oppunder. Passer på at vi ikke klemmer noen kabler. Og så fester vi det. Sånn, da har jeg funnet frem en brokkonøkkel, så da. Da kan vi skru til disse her boltene her. Så skal jeg feste disse her blinklysene. Vi skrudde på før jeg satt på denne her. Nå er det egentlig bare å sikte de opp sånn at de står noenlunde fornuftig. Og så tenker de forsiktig til. Da kan jeg ikke feste på igjen dette her dekselet her. Der ja, det blir jo nice. Da kan jeg begynne å sette på igjen denne her bagasjebrettet mitt. Bam. Da fikk jeg feste på denne skiltkarten også. Det gjorde bare med noen strips bakom her da. Så den satser på at den holder. Dere må innrømme at det ser vesentlig bedre ut. Skal vi sjekke at alt funker også, da? Der har vi baklyset med skiltlys, integrert. Og blinklys. De følte ikke med, det er sånn som Jalla-Kina greier seg kjøpt utenom. Og de blinker jo selvfølgelig alt for fort, forholdsvis. Det er fordi at jeg ikke har montert hverken motstand eller blinklys. Det skal jeg ta etter hvert. Se at bremselyset virker. Ja, der. Da håper du likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, så klikk gjerne på tommel opp. Og har du ikke gjort den, så klikk på abonner-knappen under her. Og
husk å klikke på bjellet ved siden av, så får du med alle oppdateringene. Så snakkes vi i neste video.